Hvordan vil domain-driven design gjøre verden enklere for utviklere? I dag, i 2011, så er vi kommet til en posisjon hvor veldig mye programvare er skrevet i verden i flere forskjellige programmeringsspråk. Utfordringen i dag er ikke nødvendigvis å lage nye dataprogram, men det å forvalte eksisterende datasystemer. Og utfordringen med å forvalte eksisterende datasystemer, det er at mange av dem har ikke så bra kodekvalitet. Og når kodekvaliteten er litt lav, så er det vanskelig å implementere ny funksjonalitet og fikse feil. I domain-driven design, og hvis man jobber på den måten, så tror jeg at man kan skrive bedre kode, kode som er lettere å lese og lettere å forstå, og lettere å teste. Og på den måten så tror jeg i fremtiden at prosjekter som er drevet med domain-driven design vil bli lettere å forvalte. Ja? Hva er dine to viktigste key takeaways fra dagens sesjon? Mine to viktigste key takeaways er at jeg oppfordrer veldig mange programmerere til å lære seg domain-driven design. Og grunnen til det er at det er veldig mange fine måter å jobbe på i det konseptet. Og en av de tingene jeg liker best med domain-driven design er the ubiquitous language, som Eric Evans kaller det. Og der er fokuset på at man skal lytte til kunden og prøve å forstå kunden sitt språk som han bruker når han prater om problemområdet han jobber innenfor. Så hvis han jobber med trading av aksjer, så bruker han begreper som portefølje, indeksfond og så videre. Og da kan det lønne seg som programmerer å lære seg å snakke samme språk, for da kan man kommunisere mer effektivt med kunden. Og det beste av alt, man kan ta det språket og implementere det i koden. En annen fordel med det jeg snakket om i min presentasjon, det var å begynne med skjermbildene før aller først i prosjektet. Når man begynner med skjermbildene tidlig i prosjektet, så er det veldig lett å få feedback fra kunden. For at kunden forstår skjermbildet veldig godt. Og når man viser skjermbildene til kunden, så kan kunden bruke det til å gi tilbakemelding. Og hvis man da tar seg tid til å lytte til kunden, så kan man høre mellom linjene hva det kunden egentlig ønsker vi skal lage for ham. Så tidlige skjermbilder og vise det tidlig til kunden, det har jeg veldig gode erfaringer med. Dette er jo absolutt interessant for veldig mange ute i Norge. Hvordan skulle en annen utvikler som sitter og ser på denne videoen her nå, ha mulighet til å begynne med domain-driven design? Da anbefaler jeg at man ser på to bøker. Den første er Eric Evans sin Domain-driven design. Den ser dere linken til her. Og den andre er Jimmy Nilsson sin bok om Domain-driven design. Jimmy Nilsson har en mer praktisk rettet måte å skrive på. Han driver eksemplene med C# og .net og bruker rammeverk som en Hibernate. Så jeg anbefaler å se på de to bøkene.